Yeah, I need to go.
høringen her, men han får mål rett, rett og Yeah.
har 624 Even Almestad. Nå er da Haugaland. Den 17. Thank you.
og er klar for å være med på sin egen post, Oles plass. Vi skal nå... Vi får et knalloppgjør her. Og det Bakken. Det Bøl. Marius Bøl. Bakken. Lite hold, tøyt oppgjør. Bøl. Lidlundsen. Og så det Nim Rosa. Holder med. Ah!
har bare det siste metra nå. Hvor Erik Strand. Og hun har innrytt Brøttvold avdeling Eifberg Motorsport. Vi gratulerer med prisen til A-finale seier. Andre plassen gikk til Trond Mikkelsen. Tredje plassen til Bjørn Porten Larsen. Fjerde plassen til Lund Ransen. Femte plassen til Rikard Beidahl Trøgstad. Ingrid Gullbrandsen gjør med NRK Kongsberg. Porten Larsen feirer rundt. Ja, det det vel. Det er det. Daniel Plugget.
Der er Neggersund, der er Rud, der er andre gutten fra Vikedalfjellet. Da går jeg ut og er det. Da er det guttene fra Vikedal også, som overtar av plassen så langt. Utført her av Borgen fra Borgen. Foranne begge så kommer Rut på inn der nå, her blir det litt sammenstøtte. Der er Ruten som er andre. Thank you.
Mosta. Pınar Fadi Mesih'in sürdüğü. Fjerde plass Ole Martin Bakken i Odebo Sigdal. Femte plass Roy Arne Solheim.